Men kontrasten til dette er at, at Gud nå, eller Kristus nå, åpenbarer seg Guds nærvær for vår skyld. Ja. Og dette leser vi jo i Hebreerne brevet, jeg tror vi skal bare ta med 9:24. Det står også i 7:25, men 9:24 sier det veldig klart. For Kristus gikk ikke inn i helligdommen som var gjort med hender, og bare var et bilde på den sanne, men inn i selve himmelen, for nu å åpenbares for Guds åsyn, for vår skyld. Ja, tenk det, for vår skyld. Ja. Altså, vi snakker om at forhenget var inkarnasjonen, at ja. Jesus ble menneske, ble født av en jomfru, født under loven, født i et menneskelig legeme, ja. Uten synd, mm. for å bære synden, ikke i legeme, men på legeme og på ja, korset, og dø for synden. Han ble gjort til synd. Ja. Og da tror jeg likevel jeg tar med det i Hebreerne 7:25 har det oppslått. Ja. Og da står det, derfor kan han også fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever. Alltid lever. Ja. Og han lever til å gå i forbønn for dem. Altså han er i tjeneste aktiv. Ja. Ja. Der i helligdommen, i det sanne tabernaklet, i selve himmelen, åpenbart der på Guds åsyn for vår skyld. Ja. Han er såret for vår overtredelse, han er knust for våre misgjerninger, straffen ble lagt på han for at vi skulle ha fred, men ved hans sår har vi fått legedom. Ja. Alt Jesus gjorde, det var for vår skyld. Ja. Vår skyld. Tenk, nå lever han for vår skyld der ja, i himmelen. Ja. Det er frigjørende tanke. Altså det revnede forheng åpnet ikke bare veien inn der til helligdommen, men ved tro blir den også åpenbart for oss hva som var skjult der inne før. Ja. Viser oss noe av det som vi kommer til å betrakte senere, når vi skal betrakte arken. Og jeg vet ikke, vi lar det være skjult påløpig, ja. Men vi skal ta og se på et nærbilde av dette forhenget som illustrerer Kristus i hans kjød. Og det revnede forheng. Se hvordan det så ut i sine farver og slikt. Jeg synes det er veldig fint med det her også, det, du vet. Akkurat over veggen her, altså over forhenget, ja. Der var jo disse 2x5 teppene hekta sammen med sannhetens gullkroker. Ja. og denne fullkommenheten, helheten. Ja. Så over Jesus som menneske, mm. som den som tok synd, og som den som gjorde alt fullbrakt, og ja. Den som vevde dressen og skaffet stoffet og ja. Alt sammen, over han. Så hviler sannheten og fullkommenheten og helheten. Ja, det er veldig fint. Ja. Tenk det, 50 gullkroker. Ja. Hekta sammen med den blå hempene. 50 blå hemper. Ja. Guds rettferdighet ja. Og Guds nåde ja. Forenes. Ja. Ja, det er veldig, det er fint. Får vi se litt på det bildet i slutten av denne undervisningskassetten. Ja, her har vi forhenget, som var som en skille, og inn til det aller helligste. Her ser vi disse kjeruber som var innvevd. Om det var flere enn tre, det står det jo ikke noe om, men i alle fall at det var kjeruber, det taler jo skriften klart om. Men at disse tre kanskje skulle prøve å illustrere noe om treenigheten. Vi vet at Gud var i Kristus og forlikte verden med seg selv. Så hele guddommen var med om dette som skjedde på Golgata. Men ganske kort vil jeg bare nevne det at når forhenget revnet i to, så var det et guddommelig mirakel. Dette teppet som var vevd av tvunnet lin, kunne ikke noe menneske ha splittet. Josefus sier at det var 1,5 tomme tykt, og så sterkt at to okser som dro hver sin vei, ikke maktet å rive det i stykker. Men da Jesus døde, revnet dette, og det revnet fra øverst til nederst, et vitnesbyrd om at den hånd som åpnet veien var Gud, og den veien han åpnet var en ny og levende vei, og det var like inn for nådens trone i selve himmelen.
Ja, det siste vi avsluttet forrige program med, det var at forhenget hadde revnet. Så nå er jeg spent på hva som er innenfor dette forhenget. Ja, kanskje vi skulle ta... Du har lyst til å ta avduking her? Ja, vi skulle ta denne modellen fra hverandre og så se. Kan vi ta av dette taket først? Vi skal på det. Bare legge den kanskje der. Ja. Eller vi kan ta den sånn. Se det. Der ja. Det er vel ikke så godt å få sett direkte der da. Nei. Men altså inni helligdommen her var det bare én gjenstand. Inni det aller helligste. Ja. Da hadde vi jo tre gjenstander her i det hellige. Men i det aller helligste er det altså bare én. Ja, vi hadde lysestaken, vi hadde skubresporet, vi hadde da røkofferalteret. Og bak forhenget da hadde vi nådestolen, arken med, eller soningslokket, nådestolen med kjerubene gjett med den. Ja. Den ene gjenstanden der. Ja, det er, kan du si, det er vel to gjenstander kanskje satt sammen til én. Ja. For det står vel kanskje først om arken. Ja, skulle kanskje lese det. Ja. Det finnes omtalt i 2. Mosebok, kapittel 25. Ja. Det var jo det vi leste om disse forskjellige gavene som de skulle bringe. Mm. Og nå skal vi ta og lese da ifra vers 8 for å få en sammenheng. Og så skal vi ta og lese til og med vers 16 der. Ja. Og de skal gjøre meg en helligdom, så vil jeg bo midt iblant dem. Tabernakle og alt som dertil hører skal dere i alle måter gjøre efter det bildet jeg vil vise deg. De skal gjøre en ark av akasietre, halv tredje alen lang og halv annen alen bred, og halv annen alen høy. Den skal du kle med rent gull. Både innvendig og utvendig skal du kle den med gull. Og du skal gjøre en gullkrans på den rundt omkring. Du skal støpe fire gullringer og feste dem i de fire føtter på arken. To ringer på den ene siden og to på den andre. Så skal du gjøre stenger av akasietre og kle dem med gull. Og du skal stikke stengene inn i ringene på siden av arken, så arken kan bæres på den. Stengene skal bli i ringene på arken. De må aldri tas ut av dem. Og i arken skal du legge vitnesbyrdet som jeg vil gi deg. Ja. Ja, det var det det står om arken. Ja. Det var altså to slags materialer i arken også, da. Ja. Akasietre, det er jo det som har gått igjen hele veien her. Og rent gull. Mm. Det taler da om disse to naturer hos Kristus som vi har møtt hele veien. Ja. Og dette har jo med Kristus å gjøre igjen. Ja. Nåde, eller arken. Og den gulle detaljen om hans to naturer. Sant menneske, ja, og sant Gud. Ja. Det var jo en slags kasse eller kiste, denne arken. Da. Det var vel ikke tom. Det var rart. Nei. Om du skulle dra på en tom kasse gjennom... Ja. Så vi leste her. Og i arken skal du legge vitnesbyrde, ja, som jeg vil gi deg. Derfor har han også fått navnet vitnesbyrdes ark. Ja. Og det som lå oppi der, vitnesbyrde, det var jo disse to stentavlene. Ja. Og det var også en krukke, krukken med manna. Ja. Og så var det da denne staven, som kalles for Arons stav. Kanskje vi skulle lese... Er det noe spesielt å si om det? Jeg kan lese litt om det, hva det egentlig er for noe. Kanskje lese først... Med manna-krukka, for eksempel. Først ta manna, kanskje? Eller skal vi først ta det som har med vitnesbyrdet å gjøre, med loven? Ja. Og lese da fra 5. Mosebok. For der skulle det stå ganske greit sammenfattet der, i det 10. kapittelet. Og da må vi ta tid å lese 5 vers der, så lar vi heller Guds ord tale mer, og så skal vi bare si ganske kort om det. Ja.
Er det... Fra vers 1 ja, til og med vers 5 i kapittel 10 i 5. Mosebok. Ja, på samme tid sa Herren til meg, hugg deg ut to stentavler liksom de første, og stig opp på fjellet til meg, og gjør deg også en ark av tre. Så vil jeg skrive på tavlene de ord som sto på de første tavler, de som du slo i stykker, og du skal legge dem i arken. Da gjorde jeg en ark av akasietre, og hugget to stentavler liksom de første, og jeg gikk opp på fjellet med de to tavler i min hånd, og han skrev på tavlene det samme som var skrevet første gang, de ti ord som Herren hadde talt til eder på fjellet, midt ut av ilden, den dag I var samlet der, og Herren ga meg dem. Så vendte jeg meg og gikk ned av fjellet og la tavlene i den ark jeg hadde gjort, og der ble de liggende, således som Herren hadde befalt meg. Ja. All verdens rike, det står jo her, hugg deg ut to stentavler liksom de første. Ja. Har det vært flere stentavler i sving? Du vet, når de var ved berget der, Sinai, så var Moses oppe, og så fikk han, han var der 40 dager, 40 netter, ja. Og fikk sett dette bildet av denne bygningen her, tabernaklet. Men samtidig så fikk han også de ti bud innehugd på to stentavler. Men mens Gud faktisk holdt på å skrive det første budet, du skal ikke ha andre guder foruten meg, ja. Så tog Israel, folket der, og støpte seg en gullkalv. Ja. Så de brøt faktisk det første budet. De brøt faktisk budet mens Gud drev og skrev budet. Ja. Det var jo voldsomt. Så da Moses kom ned og så denne gullkalven og så at de danset rundt den og alt det der, så knuste han de to første tavlene. Ja. Og derfor så står det her at, at han like som de første. Mm. Ja. Og da kan du si at den loven, de ti bud som ble brutt, ligger nå i arken ubrutt. Ja. Og det er jo et bilde på Kristus si at min lyst er å gjøre din... Ja, jeg skal lese et skrift fra Hebreerbrevet, ja. Som belyser det. For det er jo et bilde på Kristus, dette med disse ti bud som lå oppe i arken der. Og da sier han i Hebreerbrevet 10, jeg leser bare der fra vers 7, da sa jeg, se, jeg kommer, i bokrullen er det skrevet om meg, for å gjøre Gud din vilje. Og han hadde altså Guds vilje. Han var helt i ett med Guds vilje. Ja. Så det, Guds vilje, det var hans lyst, ja. Å gjøre Guds vilje. Så han hadde Guds lov i sitt indre, kan du si. Ja. Akkurat som Guds lov lå her i arken. Og den ble aldri mer brutt. Den skulle ligge der, ja. Som du leste det. Ja da. Der ble den liggende. Ja. La tavlene i den ark jeg hadde gjort, og der ble de liggende. Og ja. De blir liggende ubrutt. I Kristus. Ja. Mm. Så det har noe med loven og de ting som vi kanskje kommer tilbake litt senere når vi skal betrakte nådestol, men vi skal kanskje ta også de andre ting. Den der manna-krukka, det har kanskje også et bilde på Jesus da, ettersom han oppfylte loven. Og... Ja. Det, vi har jo det skriftstedet, vet du, at jeg er verdens brød, som kommer ned fra himmelen for å gi verden liv. Ja. Og de som eter av dette brød skal ingenlunde hungre. Ja, jeg er det levende brød. Det er det levende brød. Og om dette så, så står det jo i 2. Mosebok 16, 33. Det var jo denne kosten som Israel fikk de 40 årene de vandret i ørkenen. Ja. Og det, de ble ikke underernært. Det var en kost som var rik på vitaminer. Ja. Og det var ikke noe ensidig kost. Nei. Det er 33. verset, kan du lese det? Og da sa Moses til Aaron, ta en krukke og legg i den en full omer manna, og sett den ned for Herrens åsyn til å gjemmes for eders etterkommere. Ja. Som Herren hadde befalt Moses,
Således satte Aron den ned foran vitnesbyrdet til å gjemmes, altså foran lovens tavle da ned i arken. Ja. Ja. Så der har du den andre gjenstand da som var oppe i denne arken. Ja. Det er interessant å tenke på at disse israelittene, der de vandret i ørkenen, så betyr i grunn manna, hva er det? Ja vel. Ja. Og hvis vi tenker på oss som vandrer med Kristus og har opplevd frelsen i ham, ja, så er alltid nå, når vi leser Guds ord, så kan vi være forventningsfulle. Hva er det? Ja. Det er stadig noe nytt. Ja, riktig. Og slik var det med manna, den var ny hver morgen. Ja. Og de opplevde at de ble underholdt av Gud. Ja. Og det taler vel om Kristus som er næring for de som tar imot ham. Ja. Det siste som lå der var jo en stav. Ja. Arons stav. Det kan vi også ta med oss ganske kort ifra 4. Mosebok 17. Og lese en par vers der. Ja. Vi må lese fra vers 6. Ja. 7, 8. Ja, og 9. Ja. Så talte Moses til Israels barn, og alle deres høvdinger ga han hver sin stav. En stav for hver stamme, i alt 12 staver, og Arons stav var mellom deres staver. Og Moses la stavene ned for Herrens åsyn i vitnesbyrdets telt. Da nu Moses dagen etter kom inn i vitnesbyrdets telt, fikk han se at Arons stav, den som var for Levis hus, hadde spiret. Den hadde både skutt spirer og satt blomster og fått modne mandler. Da bar Moses alle stavene ut fra Herrens åsyn og viste dem til alle Israels barn, og de så dem og tok hver sin stav. Ja, og det står her innledningsvis til dette kapitlet. Herren stadfester Arons kall til presteembedet ved et under med en mandelstav som spiret, får blomster og bærer mandler, og dette gjemmes til et minne. Ja, for det står i neste verset her. Det tiende verset, så står det at Herren sa til Moses, bær Arons stav inn igjen foran vitnesbyrdet for å gjemmes som et tegn for de gjenstridige. Mm. Altså, så den ble også lagt foran vitnesbyrdet i arken. I arken, ja. Som et vitnesbyrd om at Aron var uttatt til prest. Ja. Og det taler også om, når vi ser her, tenk på det, i løpet av en natt, disse stavene var jo alt 12 staver, ja, en stav for hver stamme, og det var visne tre. Ja. Som lå der, ja, inne. Og i løpet av den natta så var denne ene staven her blitt faktisk en levende stav. Ja. Den hadde fått spirer, den, ja, hadde både skutt spirer, satt blomst og fått modne mandler. Ja, hvis du ser i kontrast med det femte verset der, da står jo det at det skal skje at den manns stav som jeg utvilger skal spire. Ja. Gud lovte i grunn ikke noe mer enn spire. Nei. Men da kom så ble det både spire og blomst og, ja, modne mandler, så Gud han gjør i langt større, ja, grad under og tegn enn det vi kan nesten forvente. Ja, vet du, det står om at Kristus han er liv og overflod av liv. Ja. Så når vi får oppleve å bli frelst, så kan det være Gud gir oss mer enn vi kanskje forventer. Ja, og så gjør han det på en sånn måte at det er jo ingen tvil om at dette er Gud. Nei, alltid så gjør han det på den måten at all tvil blir tatt til side. Ja. Og det er vitnesbyrd om Kristus som den oppstandende. Ja. Som taler om både liv og lys og samfunn. Ja. Men også hvis den her kista eller kassa ble bært på den måten der, frakta av sted, så kunne jo alle kikke på disse tavlene, og da var jo dem ikke skjult i grunn i Kristus da. Det er der det kom inn med selve soningslokket. Det var et lokk på nådestolen. Ja. Og vi kan godt lese det. Ja. Fra det samme avsnittet hvor vi begynte i kapittel 25, ja. I 2. Mosebok og fra det 17. verset der. Ja. Hvor langt skal vi lese der da? Ja. Der må vi lese til og med 22. verset. Ja. Så skal du gjøre en nådestol av rent gull. Halv tredje alen lang og halvannen alen bred. Og du skal gjøre 2 kjeruber av gull, i drevet arbeid skal du gjøre dem, og sette dem ved begge endene av nådestolen. Den ene kjerub skal du sette ved den ene ende, og den andre kjerub ved den andre ende,
i ett med nådestolen skal I gjøre kjerubene, en på hver ende av dem. Kjerubene skal holde vingene utbredt og oppløftet, så de dekker over nådestolen med sine vinger. Og deres ansikter skal vende mot hverandre. Mot nådestolen skal kjerubene vende sitt ansikt. Så skal du sette nådestolen ovenpå arken, og I arken skal du legge vitnesbyrdet som jeg vil gi deg. Og jeg vil komme sammen med deg der, fra nådestolen mellom kjerubene som på vitnesbyrdets ark, vil jeg tale med deg om alt det jeg vil byde deg å si til Israels barn. Ja. Nådestolen, ja. Det et vidunderlig uttrykk. Ja. Av rent gull. Og her merker vi målene, den var like stor ja. Som kisten var, sånn at den dekket fullstendig hele åpningen. Ja. Så det ingen mulighet til å se lovens krav. Nei, se det som var oppi der. Ja. Det var skjult. Ja. Så, men den, det var ikke noe akasietre på den der? Nei, den var rent gull. Ja. Og det taler om, om Gud, den guddommelige. Alltid når det står føyt til rent gull, ja. Det står for øvrig bare nevnt I forbindelse med, med denne bygningen her, 21 ganger, mens når det tales om gull, så det nevnt 80 ganger. Aha. Den har altså vi 3 ganger 7, 21 ganger det nevnt rent gull. Så her har vi det fullkomne. Ja. Kristus, den, den guddommelige personen, hans egenskaper. Mm-hmm. Men når, vi, når det står her om nådestolen, og her fikk vi jo bekreftet dette om disse ting som skulle være oppi det, og dette står jo under at lokket på arken, ja. Som Herren tronte over, og som på den store forsoningsfesten ble oversprengt med sonoffrets blod. Ja. Og da kanskje vi kunne belyse det med nytestamentlige ord fra, fra romerbrevet. Paulus lang fredagspreken fra romerbrevet 3, hvor han taler om akkurat dette og bruker dette uttrykket. Ja. Og da må vi kanskje ta og lese fra vers, ja, for å få kontrasten her, dette taler jo om Kristus for oss. Ja. Men vi må ta med vers 19 da, og vers 26, vi må lese det ja. Avsnittet der. Men vi vet at alt det som loven sier, det taler den til dem som har loven, for at hver, mann skal hver munn skal lukkes, og hele verden blir skyldig for Gud. Siden intet kjør blir rettferdiggjort for ham ved lovgjerninger, for ved loven kommer syndens erkjennelse. Men nå Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, åpenbart uten loven. Det vil si Guds rettferdighet ved troen på Jesus Kristus for alle og over alle som tror. For det ingen forskjell. Alle har syndet og fattes Guds ære. Og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsningen I Kristus Jesus, som Gud stilte til skue I hans blod, som en nådestol ved troen. For å vise sin rettferdighet, fordi han I sin langmodighet har båret over med de synder som før var gjort, for å vise sin rettferdighet I den tid som nå da han kunne være rettferdig og gjøre den rettferdig som har troen på Jesus. Ja. Kristus for oss. Ja. Vers 21 begynner slik, men nå Ja. Men nå altså efter Jesus døde på Golgata. Ja. Så Guds rettferdighet, den som loven da, profetene vitner om, ja. Den åpenbaret uten loven. Og vi kan stille oss det spørsmålet, hvorledes kan den rettferdige rettferdiggjøre den urettferdige? Og det jo dette avsnittet det taler om, ja. Hvordan Gud kan rettferdiggjøre en synder. Det står jo I vers 23, alle har syndet og fattes ja. Guds ære. Og så står det, disse alle som har syndet, de blir rettferdiggjort, og kanskje vi kunne snu på det ordet og lese det baklengs, gjort, ferdig, rett. Ja, ja. Så forstår kanskje lyttere og seere litt mer hva dette ordet betyr, ja. Å bli rettferdiggjort. Det å bli gjort ferdig på den rette måten ved Jesu verk på Golgata. Ja. Uforskyldt av hans nåde ved forløsningen I Kristus Jesus. Som Gud, og kom vi inn på dette med nådestolen, som Gud stilte til skue I hans blod, som en nådestol ved troen for å vise sin rettferdighet. Fordi han I sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort. Og når vi inne med dette med kjerubene som var I ett med nådestolen. Ja, hva egentlig det?
De sitter jo fast i nådestolen, ja. Altså fast i dette lokket. Hva er det bildet på egentlig disse kjerubene? Er det? Det er jo en bilde på Guds nærvær, og legge merke til måten som de var plassert på, at de skulle ha sine ansikt lent ned mot dette lokket, ja. Mot nådestolen. Mm. Og slik at når ypperste presten kom der, en gang om året med blodet inn, ja. Og tog han det foran nådestolen 7 ganger, ja. Og så tog han det på nådestolen 1 gang. Hvorfor det? Ja, det taler om dette fullkomne offer, ett offer. Jaha. Er et fullkomment offer innenfor Gud. Og dette så disse kerubene, de hadde sitt ansikt skuet ned, ja. Mot nådestolen og så blodet. Ja. Så blodet, de så ikke tavlen, de så ikke kraven, de så ikke de budene og alt dette. Nei. Men de så Guds rettferdighet, at uskyldige dyr, som var et bilde frem til han som kom, Kristus, ja. Og derfor står det at Gud bar over.